Da har vi hatt en del farlige corner i år som har resultert i mål. Vi ser en Liana som tar også fra den siden. Vi ser at det er tett inne foran båten, der er det farlig. Åh, det er Granli som kommer, lurer seg inn på baksiden der, og... men Molvim går over. Hun hadde bra teknikk, også er det farlig. Ja, bra fyring fra Bønnesø, men den går rett over målet, og det så vel ut som Bjørn hadde god kontroll også. Men de er veldig bra i presset i Sandviken, nå kommer de inn her, tar med seg en kant der, slår inn foran mål. Og igjen så er det god mulighet hvis Hegnes Jensen klarer å komme foran stoppenvern der, så kan det bli gode avslutninger. Ja, nå vinner de igjen her. Det er lettbeint i Brommel, ja. Ja, spilt, og farlig skudd. Men det går over målet, det var Hegnes Jensen. Skal vi se her, ny mulighet for å stå helt alene, men headingen går utenfor målet. Nå er det faktisk Sandviken som har hatt de vasseste og beste sjansene. Og har nå hatt et par muligheter faktisk til å kunne gå til pause med ledelsen. Gigantmulighet er egentlig for Skjelstad Jensen, som får en glimrende overlegg fra Ervik igjen. Ja, for å stå der helt av alene. Ja, nå er det en mulighet faktisk. Nå kommer Vilmon på kanten. Ja, prøver å gå forbi bekken sin, klarer ikke helt, tar med seg Liane. Blir ballen slått inn, helt over på Synne Jensen, og der skårer, er det Victoria Ludvigsen? Ja, det er det. Som stuper inn 1-0 i det overtiden er så vidt det er begynt. Ja, det er glimrende overlegg fra Liane vel, Pål inn i feltet på lengste stolpe, og der header Victoria Ludvigsen nydelig i mål. Ja, stuper inn på lengste, og... får seg en smell der i det hun stupheder. Det er nesten en stupheding, dette. Fått seg en smell i hånden der, Ludvigsen, for å se hvordan det går. Så hører vi også banespiker Johan annonserer at det var mål nummer 500 i toppserien for Stabæk. Ja, det er jo imponerende. Og dette er farlig. Og Sørum får en stor sjanse. Og brenner han utenfor. Den var ganske nære for hjemmelaget. Her kommer det siste innlegget nå. Her kommer det siste innlegget nå. Hjelmseth opp, nei. Nå blåser rommer, tenker jeg. Ja. Der er det ferdig. Hjelmeseier. Ja. Stabæk er fortsatt et topplag tabellmessig, og Sandviken er fortsatt et bunnlag. Stabæk holder nullen for tredje kampen på rad.